fram. Ja, hvordan var det å komme hit for første gang midt i et møte? Hvordan opplevde dere det? Ja, det er ikke sånn en pleier å gjøre, å komme sånn midt i møtet. Det var rart. Ja. Men det var godt. Og så ble tatt imot sånn at det var ikke lenge jeg satt her, så ba du om jeg må komme frem til forbønn. At du ville be for meg. Det var veldig sterkt. Du, dama der, kan du komme frem? Ja. Og det ville jeg jo, for jeg kjente at Gud ville noe med meg. Med den turen her. Det var så kronglet at jeg rotet seg i lov, for så rotet det er jeg ikke. Det gikk trill rundt også oppe i hodet mitt. Ja. Når jeg skulle spørre om veien, så klarte jeg ikke å ta imot beskjed, eller det var helt kaos. Mm. Og når du da sier det, så ble jeg så glad for at Gud ville noe med den turen her, det er jeg sikker på. Mm. Det har vært sånn kamp. Ja. Og så taler du rett inn i livet mitt. Du kjenner meg jo ikke. Om mine søvnproblemer, om mine relasjoner som jeg prøver å få til noe, så får det ikke til. Hvordan går det an? Du aner ikke hvem jeg er, du har aldri sett meg. Det er sterkt, det er mektig. Så tar du frem Marit og taler rett inn i livet hennes også. Om de utslåtte, at hun ikke har blitt godtatt i menigheten, utstøtt og foraktet fordi hun er den hun er. Ingen som vil snakke med henne, rare Marit. Men jeg har snakket med henne. For hun er ikke rar. Fantastisk. Ja. Ja, det er herlig det at Gud han taler til sitt folk faktisk gjennom da de profetiske nådegavene. At dere da kunne komme hit og dere vet at dette må være Gud som har en personlig omsorg for akkurat dere i den situasjonen dere er. Ja, det er det jeg har kjent, at du har en gave du hører fra Gud. Han taler jo gjennom deg. Det er ekte, det er ikke falskt. Det finnes så mange som ikke, det er ikke helt fra Gud. Mm. De bare sier masse bra ting. Akkurat. Ja. Mm. Det er det jeg merket når jeg har stått hjemme i stua mi. Og det er veldig spesiell lovsang og... Ja, det er jo mange som sier om denne lovsangen som vi har her, at det må være New Age, eller det må være noe sånn veldig sekterisk. Men hvordan opplever du det å høre den type lovsang som er inspirert utifra vårt hjerte, akkurat som da tungene? Ja. For meg så var det ekte. Jeg likte det. Jeg ble velsignet og syntes det var herlig. Mm. Men jeg skjønner at noen liksom kan tenke at de der er på bærtur. Mm. Det kan jeg skjønne. Ja. Men jeg kjente ikke det. Jeg kjente at det var bra. Ja. Det traff inn i ånden min. Akkurat. Ja. Det smelte inn i min ånd. Mm. Og det er ikke alltid du opplever i en pinsemenighet. Da står de i kor og synger fine gamle salmer, men jeg treffer ikke ånden min. Mm. Selv om at selvfølgelig mange av de salmene er jo født i en tid, og de inneholder veldig mye fantastisk bra budskap og sånn, men det er noe med at, ja, kanskje at vi har glemt akkurat denne åren av, både med sterk bønn, tunger, og også dette da med profetier, og denne på en måte gudsinspirerte lovsangen til bedelsen, som på en måte... kanskje kan være litt fremmed for mange, men som allikevel er så viktig at skal finnes i Guds forsamling. For det er kjærligheten, tenker jeg, for det andre blir litt overfladisk. Mm. Du får uttrykt det dype, dype inni deg. Det får du ikke når du bare står og synger ut en fin kristensang. Mm. Ja, det er jo noen som sier at... det på en måte personlige livet, det hører til bare lønnkammeret, og når vi er i Guds hus, så skal vi liksom bare på en måte ha det mer formelle. Mm. Men jeg tror det at det skulle jo være akkurat der, når vi har gudstjeneste sammen. Mm. Det er jo ikke først og fremst et møte for å behage mennesker, men det er jo et møte hvor vi skal faktisk tilbe Gud. Ja.
og da, da er det jo det som virkelig er forløsende, som du nevnte. Mm. Altså at vi, det frier, det rører ved vårt indre, vår ånd, ja. Så vi kan liksom ta del. Ja. Ja, prisa han fra det du har inni deg. Ja. Ikke bare synge en salme. Mm. Det gir ikke meg noe. Nei. Så, men det var veldig interessant. Så, men dette med at du sa at du hadde vært inne på nettet, hvordan kom du i kontakt? Var det YouTube du var på, eller var det profetisk TV som vi streamer på nettet? Det var vel på YouTube først, vel? YouTube, ja, så du har vært på begge steder. Mm. Mm. Så hvordan, hvordan fant du liksom plutselig på det å søke på profetisk da? Det var vel mest at jeg ville ha forbønn, så jeg skrev til flere menigheter om forbønn. Akkurat. Så begynte jeg å se hva dere drev med. Ja. Mm. Så det var sånn du kom i kontakt. Mm. Så dette med, jeg tenker på for din egen del, så ja, du fikk et ord. Hva, hva var det det profetiske ordet gjorde med deg i dag da? Sånn at du, en ting er jo det at du følte deg sett, og at det var inn i din situasjon, men hva gjorde det liksom med deg i det du fikk det ordet? Etter at du hadde vært da litt sånn stresset tydeligvis gjennom at du har kjørt, som du har kjørt mange timer for å komme hit. Og, nei. Men hva, hva gjorde det ordet med deg i ditt indre? Hvordan, hvordan opplevde du at det på en måte åpnet opp for ditt liv med Jesus Gud? Jesus blir veldig levende da, ja. Jeg får det sånn. Ja. Mm. At han ser meg. Mm. Det er ikke tøys, det er ekte, han lever. Han taler igjennom deg inni meg, at Anita, jeg har sett deg. Jeg hjelper deg ut av det. Mm. Det er bare mennesker som har tøyt seg med deg, og at du kom mot Debra, og at ja, du begynte å snakke om noe løve, og at jeg skulle, det skulle komme en ved siden av meg og hjelpe meg. Mm. Så det har på en måte gitt deg tro til å gå videre? Ja, det er på rett vei. Ja. Og noe å holde fast ved? Ja. Vi kan kanskje si noen ting også om det profetiske, Anita, det at det på en måte en profeti da, mm. Det er jo på en måte en, det kan være en bekreftelse som det har vært for deg i dag, mm. Men allikevel så inneholder det jo en del invitasjoner, som du var inne på dette med levinnen som skal reise seg i deg, og det å komme mer ut i det du har, at det er ikke så at det profetiske ord bare blir til, altså det åpner opp ditt hjerte, fordi du da kjenner, ei, Jesus kjenner meg, her er det noen som ikke vet hvem jeg er, og så tales det rett inn. Ja. Det er Gud som taler et ord inn til meg. Det vil si at da får du en tro, en startpakke, mm. Men så er det det å tro på det ordet, fortsette å forberede deg, mm. Fortsette å bevege deg, ja. Og forstå at du vil møte på noen fjell lenger fremme også, mm. Men da kan du holde fast ved dette ordet ved å be, og så er det da gjennom tålmodighet, mm. At du begynner å se at ting kommer på plass, og at du da kommer ut i det som Gud talte gjennom den profetien som ble gitt da. Så det er noe som jeg synes er veldig viktig, det her med å på en måte ja, fortelle folk om hvor viktig det er dette med å motta, hvordan man mottar det profetiske ordet. Så vi er veldig glad for at du tok deg turen opp hit i dag, og at du var villig til å være med her i studio. Ja. Så takker jeg for det. Tusen takk. Og så må du ha lykke til med det ordet, at du holder fast ved det. Mm. Og så kan du bare være litt til, for nå skal vi få en, som sagt, en sang. Litt sånn profetisk inspirasjonssang som er blitt gjort her oppe på gården. Og så er det slik at vi vil betjene deg. Send oss gjerne e-poster. Du kan gå inn og sende oss meldinger på Facebook også. Men
Du er også velkommen. Vi kommer til. Vi har forbønnsteam som ber her for forbønnsbehov. Men siden dette er det første programmet, og vi ikke har annonsert så mye av det, så har vi ikke veldig mange forbønnsbehov i dag. Men husk, hver søndag 7:30 kommer vi til et direkte forbønnsprogram her i Profetisk TV. Vi jobber også med å få opp da denne torsdagen med Agape-programmet, som også kommer til å være på kvelden. Det kommer vi tilbake til senere når vi kommer til å sende. Så Gud velsigne deg som følger med. Her får du litt profetisk inspirasjonsmusikk.
Ja, det var Vilgun som improviserte sammen med meg i studio. Nå har vi fått nye gjester her. Velkommen til deg, Line og Daniel. Veldig herlig å ha dere. Dere kommer jo fra Porsgrunn. Ja. Og kanskje vi begynner litt med deg, Line, fordi at ja, det var plutselig så vi deg her oppe. Det er jo ikke så lenge siden. Oktober, ja. Hvordan fant du på å reise helt fra Porsgrunn og opp hit til lille Øvre Eiker og langt inn i skogen som vi holder til? Nei, jeg oppdaget også det helt tilfeldig på YouTube. Jeg drev og søkte rundt og kom inn på profetisk TV. Ja. Jeg var veldig sulten. Så jeg ble sittende og se på programmene dere har lagt ut. Et år nesten, tror jeg. Ja. Og så flere ganger daglig, så jeg tror jeg har vært gjennom alt dere har lagt ut. Oi! Hvert eneste program. Det er jo over 300, da. Ja. Sier du det? Ja. Så kom jeg hit i oktober, men da visste jeg at det var bra. Mm. Jeg visste at det var det jeg lengtet etter. Akkurat. Ja, hva var årsaken til at du for første gang begynte å søke? Hva søkte du på? Var det... Nei, jeg har jo vært kristen i mange år. Ja. Men så har det vært en lang periode hvor jeg ligger nede. Ja. Gikk ingen steder. Jeg var frafallen. Mm. Men jeg hadde jo den lengselen i meg da. Ja. For har du opplevd Gud, så kan du kan aldri glemme det. Nei. Så det var det som fikk meg til å søke. Ja. Så da søkte du, var det på noen spesielle ord du søkte siden du kom inn på? Det husker jeg ikke. Nei. Jeg tror det var profetiske ord, eller profeti, eller jeg vet ikke, jeg husker ikke. Nei. Men jeg har alltid elsket det profetiske. Akkurat. Altid vært ligge i meg, så jeg tror det var et eller annet med profetiske jeg søkte på. Ja, og så kom du da inn på siden vår. Så kom jeg inn på siden. Og så, hvordan var ditt første møte med menigheten her oppe? Nei, altså jeg trodde møtet begynte 4, og det gjør jo. Ja. Men dere ba fra 3, så jeg kom jo i den bønnen da. Ja. Fra 3 til 4, og jeg bare kjente salvelsen rett i magen når jeg kom. Ja. Og jeg bare kjente at jeg var kommet hjem, og at dette er det jeg har bedt om. Mm. Dette her, det her. Så dette er jeg lengtet etter. Ja. Ja. Så liksom, ja, det var din introduksjon til da, men liksom, du sier, det var dette jeg lengtet etter, det var dette som var liksom det du hadde bedt for. Hva var det liksom? Hva jeg hadde bedt om? Ja. Jeg var jo kommet tilbake til Gud. Det gjorde jeg jo gjennom de programmene deres. Ja. Men jeg fant ikke noe sted å gå, for jeg følte hele tiden at det var noe som ikke var helt i mitt hjerte. Da. Ja. Noe som jeg, nei, jeg vet ikke, det var noe annet. Det var noe annet. Mm. Jeg vet ikke om jeg kan, så jeg ba om et sted å være. Jeg ba om det som Gud hadde lagt ned i mitt hjerte, da. Også, ja. Som også er noe av det profetiske. Akkurat. Så jeg ba om det, og jeg hadde ikke drømt om at jeg skulle komme hit. Nei. For det er jo, det er klart det hadde jo vært mer lettvint å ha hatt en menighet i Porsgrunn der jeg bor. Ja. Men, nei, en kastet bort så mye tid på TV eller andre ting, så den tiden i bilen, det var helt greit. Ja. Så bare jeg får det som jeg lengter etter, bare jeg får det som Gud har for meg, og det føler jeg at det får jeg her. Ja, så du har altså på en måte da kommet tilbake til, på en måte... troen da, eller du hadde vel sikkert troen der, men altså at du begynte å bli levende igjen, ja, kan man si, ja. I troen din. Ja. Og så har du nå med deg din sønn. Ja. Det synes jeg er fantastisk gøy da. Ja. Vi er veldig glade for oss å
Ja, få gjerne den generasjonen. Jeg undrer meg litt, jeg, Daniel, over at det ikke er så mange i den generasjonen som du er, som dras til det profetiske og dras til dette spennende livet med Gud. I stedet for at veldig mange de på en måte kompenserer så mye med seg selv i framfor det også å virkelig søke Gud. Men du kom hit og hadde egentlig bestemt at du ville ta imot Jesus før du kom hit. Ja, ja, det stemmer det. Ja. Jeg likte ikke, med tanke på det med blodmåne og det med at han skal komme tilbake. Ja. Jeg var redd. For jeg vet at det hadde ikke vært her nå, så hadde jeg liksom... Jeg vet hvor det hadde gått, for å si det sånn. Ja. Og jeg har jo alltid trodd på Gud og Jesus, men jeg har liksom manglet det lille ekstra. Ja. Og jeg synes det har hjulpet veldig. Akkurat. Så du... For jeg husker jo du kom her, og du var liksom... ja, det var dette med ja, den usikre tida vi lever i, og liksom... Du måtte få din sak i orden. Ja. Så det var ikke sånn at vi trengte akkurat å forsøke å bevise deg. Det var bare det at du var bare klar, ville ha en samtale etter møtet. Og så var det bare å høste deg inn, ja. Be en bønn. Og, så hva har det gjort med deg, altså at det er 2 uker siden? Jeg går jo rundt og er med, faktisk i bedre humør. Bedre humør? Jeg har trivet med meg selv. Ja. Dagene går lettere. Mm. Og nå er det ikke så lenge jeg har mistet faren min heller. Så jeg har på følelsen at han er på et godt sted. Og det er jo på Gud og det, så tar jeg det lettere nå at han er død. Mm. Enn... Ja. Ja. Akkurat så... jeg synes det var litt sånn... Ja, jeg tenkte litt på, altså det går jo fra, på en måte det er klart at det er tøft å miste sin far, ja. og det er jo en sorgprosess og alt, men det er jo akkurat det som kan være litt sånn, faktisk, altså døden vil jo i alle møte, ja. Før eller siden, og så da faktisk det at i den fasen hvor du finner livet, så får du også den kanskje indre, opplevelsen også med at din far også faktisk ble tatt hjem, for å si det sånn. For det finnes en helvete og unnfly og en himmel å vinne, står det i skriftene. Og det var jo ikke slik at kanskje din far hadde levd med Gud, men det var at han, dere oppdaget at han hadde hatt en, at han leste i Bibelen, og han hadde altså blitt en veldig søker det siste året. Tiden. Var det ikke sånn å forstå? Og det synes jeg er så fantastisk med Gud, altså ikke det at det ikke det er viktig å ta imot ham før akkurat det at livet er slutt, men at Gud faktisk, hans nåde er så stor og så mektig at i det øyeblikket da faktisk livet er over her på jorden, så er det faktisk mange som høstes inn til kongeriket. Så det trengs bare et lite sukk. Det er veldig godt å ha med. Jeg husker min bestemor, så synes det er litt sånn spennende historie. Jeg ga henne en bok en gang med broder Andreas gjennom jernteppet med Bibelen. Da. Og jeg visste at hun aldri kom til å lese den. Jeg hadde fått den i posten fordi jeg hadde sådd inn litt penger der. Så jeg bare tenkte at jeg skulle bli kvitten. Så jeg hadde ikke noen edle motiver med at hun skulle befres gjennom boka. Jeg visste at den kom hun ikke til å lese, men... Hun hadde gitt meg en del sånne gratis bøker opp gjennom tida, så jeg tenkte, nå skal hun få en sånn. Men vet du hva? Det som var fantastisk, det var at når de fant min bestemor død, som altså ikke var en troende, og var ikke helt veldig positiv til meg sånn i det troslivet jeg hadde, det var at de fant henne død, så lå denne boken, som hun hadde fått mange år i forkant, den lå i hennes seng. Den hadde aldri vært åpen, det var en sånn pocketbok, så det så at det ikke var noen bretter i den sånn. Men hun visste at den boken representerte veien til himmelen. Så hun visste det. Så den boken hadde hun på nattbordet sitt.
Tenk deg det. Altså hva som på en måte skjulte ting som i mennesker. For hun var absolutt ikke veldig positiv til meg og troslivet mitt. Men hun visste at den boken veien til himmelen. Så når hun forstod det, for hun fikk et hjerneslag, så grep hun den boken. Den lå i sengen helt uåpnet. Og jeg vet at det var nok til at hun ble høstet innenfor kongeriket. Så det tror jeg også med deres, ja, altså din far da, at han ble høstet inn til kongeriket. Og det veldig trygt og godt å vite. Og det viser jo også hvor viktig det er. Vi kan mange ganger undervurdere det å gjøre saker og ting for familie. Altså nå gjorde jo ikke jeg dette med den hensikt at hun skulle bli frelst en gang. Men Gud brukte det som det, på en måte, sikkerheten for henne, at hun tok imot. Så, men over til litt andre ting, Daniel, fordi altså, jeg har lyst til å bare se, ja, den fiskehistorien din. Den synes jeg var litt søt, da. Hvem var det? Ja, du har jo mange historier, men etter at du ble frelst, har du fisket mange ganger etter at du ble frelst? Ja, ok, det den, ja. Jeg fikk så plutselig akutt lyst på å ut og fiske. Ja. Og så tok jeg med meg guttungen til jenta mi. Og så fikk vi noen seier da, 7 stykker. Men jeg fikk jo full panikk, jeg vet, for jeg skulle ikke drepe den fisken, jeg skulle slippe den ut igjen. Ja. så ringte jeg mutter da, og hun må jo flire litt, og hun også da. Så, hun fikk jo roa meg ned, og da, så dagen etterpå så ble jeg noen fisk her i frysa. Ja, men den første fiskeren så gikk alt ut igjen. Ja, ja. Alt. Ja. Det var jo liksom litt sånn, litt annet som kom inn i deg da, tydeligvis. Ja. Respekten for livet og, ja, og sånn. Stemmer det. Ja. Men det var godt du hadde en du kunne ringe deg. Jeg har ringt hun med her masse etter vår her sist. Ja. Og nå til søndagen som kommer, så skal vi døpe deg blant isflakene, hvis det er... Det er vel ikke noen isflak igjen, håper jeg, men det kan hende. Ja. Og det er ikke akkurat kanskje så komfortabelt det, eller så mye. Nei, men jeg skal gjøre det. Ja, for det er jo noe med det at det står at den som tror å bli døpt skal bli frelst. Mm. Og dåpen, det var jo, de fant det første stedet hvor det var nok vann. Det måtte være nok vann til en full neddykkelse. Og det er et symbol på at man begraver det gamle, og så blir man reist opp da i den nye skapningen. Og jeg tror at dåp er noe av det første man skal gjøre etter at man har kommet til tro. Altså det kunne skjedd jo når du var her sist, men da var det is helt inn, så det var ikke så lett å få det til. Men nå skal Jan Einar og jeg ha deg med ut, og hvis det blir flere som skal døpe, så blir det tøffest for oss, for vi må stå der ute. Men for deg så er det inn, under og opp igjen. Så blir det bare deg, så kan vi gå med deg opp igjen også. Men jeg husker en gang vi faktisk ble stående der og døpe flere, og vi kjente at vi mistet følelsen i beina, så var det en indier som vi døpte, og han fikk ubalanse, så han dro meg nesten under til en dobbelt dåp for meg også. Ja, men du, det synes jeg er veldig spennende at dere har kommet opp hit fra Porsgrunn, og vi setter veldig pris på dere, og Line, du går jo også på en modul, en profetskole. Hvordan er det å gå på profetskolen? Nei, det er fantastisk, jeg vet. Sier du det? Ja, det er det. Det er veldig bra. Ja. Hva er det du synes er så bra med det? Det får jo litt utfordringer, da. Ja. Det gjør jo det. Så det er bra det. Hvis ikke, så kommer det jo ikke noen vei heller. Nei. Så... Og hva legger du i utfordringer? Nei, altså... Du er jo veldig god på det, å utfordre og be oss gjøre ting som, i hvert fall for meg, kanskje sitter litt langt inne, da. Og det kan jo være forskjellige grunner til det. Men jeg vet jo... Nei, jeg har bestemt meg. Jeg vil ikke være en som drar meg unna. Så selv om ikke jeg har lyst mange ganger, så
så gjør jeg det. Fordi jeg vet at Gud... nei, det så sagt, en kommer ingen vei. Nei. Hvis den ikke gjør noe. Ja, og hva legger du I det å gjøre noe? Nei, det også be ut profetiske ord som en får og... Ta, ja, bli trenet litt I gavene da. Ja, fordi det jo litt interessant, Line, fordi at det jo de som sier at, at du trenger ikke trene. Altså, jeg mener, hvis det perfekt gitt fra Gud, så trenger du ikke trene. Altså, men hva det skriften sier? Hun sier at fast føde for den som fullvoksen, det vil si den som gjennom bruk har oppøvd sine sanser. Gavene jo fullkommen gitt. Ja. Den fullkommen gitt, står det I Peter. Mm. Men det altså så at en gave kan ligge der, og hvis ikke den da blir brukt, oppøvet og utviklet, og da jo det på profetskolen, så pleier vi da å under da veiledning, så vokser vi, og så vi mange I team, så lærer vi også av hverandre og utvikler gavene. Det synes jeg veldig spennende å se hvordan dere vokser, I det å høre fra himmelen og se og formidle utifra hjertet utifra den da modellen vi ser I 1. Korinterne 14 altså det jo å jage etter agape som Guds kjærlighet den uslåelige velvilje og den uovervinnelige godvilje for at vi skal få det beste og høyeste og så søker vi da nådegavene så vi I større grad kan komme ut I det profetiske. Mm. Og Paulus sier jo det, at jeg skulle ønske at dere alle talte profetisk, skulle ønske dit og dit. Altså han sier jo det, for at det mulig, men som du må faktisk være villig til å komme I gang. Ja, og så det noe med det at, ok, Gud gir en gave da. Mm. Og hvis ikke du bruker det, så det ikke noe vis I at det på en måte du skal, at det blir utvidet heller. Nei. Altså, for da trenger du ikke noe mer. Nei. Men hvis du bruker det, så vil du vil strekke det på en måte, da. Akkurat. Det vil komme mer. Og det jo egentlig det som Jesus sier, at han som hadde 5 talenter, og 3 talenter, og 1 talent, så var det jo sånn at den som hadde 5 tjente jo 5 til. Mm. Han som hadde 3 tjente 3 til. Han som hadde ene, nei, han var redd for å på en måte gjøre feil. Mm. Så han gravde det ned. Og det var han som fikk rettesettelse, og da sier Gud, den som har skal få, den som ikke har skal selv bli tatt fra det lille han tror han har. Mm. Og så ga han det ene talentet til den som hadde tjent 5 til. Så det jo akkurat det. Bruk det eller miste. Mm. Og da det det å kunne bruke det I en trygg atmosfære under veiledning, så at vi da kan faktisk bygge opp det profetiske til å bli noe troverdig. Mm. For det vel det som gjør at mange skeptiske I dag. At det faktisk sånn at mange opplever at det usunt fordi det ikke da basert på det sunne og det tyngden da som ligger I Guds ord. Ja. Så da du snart ferdig med modulen. Hva føler du? Hvordan føler du det? Nei, det liker jeg ikke. Nei. Så nei da, det har gått veldig fort. Det har gått fort. Ja, det har det. Ja. Så. Det har det, og det jo bare... Det jo sånn salvelse her, og når vi her, og det jo veldig bra. Mm. Så. Da ønsker vi jo deg lykke til videre. Ja, takk for det. Og så, Daniel, vi gleder oss til neste søndag. Mm-hmm. Så må du ha lykke til videre, og også til deg, Line. Og så skal vi, før dere går, så skal vi få et nytt musikkinnslag. Og etter det så kommer da Turid og Britt Karen, og så skal vi faktisk være med oss og be litt profeter for deg som ser også, som kanskje ikke I første hånd kanskje har sendt inn noen forbønnsemner heller, men vi har noen hilsener. Og så får vi nå da først litt profetisk inspirasjonsmusikk her ifra studio.
Det var jo selvfølgelig ikke fra studiet vårt, men det var fra Drammen teater, faktisk. Det opptaket ble tatt. Det var Valentina som danset til da inspirasjonell musikk med meg. Nå har vi noen nye gjester i studio. Det er altså Turid Edvardsen og Britt Karen Vegeheim. Dere er jo fra Vestfold, så det har jeg ikke tenkt på. Altså, du er jo ikke fra Vestfold. Du er jo fra Østfold. Jeg er fra Østfold, men det er jo litt hyggelig. Nå har vi hatt folk som har vært fra Telemark, fra Østfold, og nå... Dere bor i Vestfold, selv om du er vel også fra Telemark, egentlig? Ja, fra Telemark. Ja. Ja, det er veldig bra. Og du har bursdag i dag. Hurra, hurra for deg. Takk skal du ha. Ja. Og en annen ting er at dere går også på profetskolen her. Ja. Og dere skal begynne å lede et program som kommer snart på torsdager, som heter Agape. Og det er forbønn, omsorg og... Oppmuntring? Oppmuntring, ja. Så dere har jo på en måte, nå har vi jo dere bedt for noen av disse, så vi skal kanskje bare betjene ganske fort, men kanskje få høre litt grann om deg først, Turid. Du er her, og hvordan har det seg at du er her? Ja, jeg kommer jo endelig hit igjen. Mm. Jeg har jo vært her for en 7 år tilbake. Ja. Og gått på noen moduler. Ja. Ja. Og har hatt... Jeg har vært litt ellers rundt omkring da. Mm. Og tjent Jesus. Ja.
så kjente jeg bare at jeg må opp hit til den profetiske, jeg må si salvelsen da. Å være her i menigheten. Og, så det er fantastisk å være her. Få mat, mat som jeg trenger. Ja. Det er jo hyggelig å se deg igjen. Takk, like med. Så det er sånn, noen ganger så blir han utrustet og får noe, og så reiser man videre, og så kan det være at veiene møtes igjen. Ja. Det er jo derfor det er viktig å, hvorledes man går ut av menigheten, så man kan faktisk gå inn igjen også. Ja. Så det er veldig fint. Og hva med deg, Britt Karen? Vi traff hverandre. Vi ble ført sammen, og så ble vi venner, og så begynte hun å snakke om tjenesten din. Jeg kjente til tjenesten din, men hadde bare hørt deg så vidt en gang. Men jeg kjente en dragning, og kjente at jeg trengte noe mer i livet mitt, og så begynte vi da med å reise inn til Oslo på møtene der. Det var det traff Guds ånd. Satt du ved piano, husker jeg, og spilte og sang ut, og det var bare kjente hvordan Guds ånd bare traff. Ja. Fordi du har jo vært misjonær i Thailand en del år. Jeg har vært i Thailand i 9 år. Ja. Så jeg var over 3 perioder da. Så, men det er jo noen år siden. Men, ja. Og så det her med på en måte Guds hjerte for mennesker. Hva er det som driver dere til, liksom det her å bruke så mye tid som dere gjør til å be for mennesker? Det er jo et kall man har fått av, Gud da. Ja. Til å kunne være med å løse folk ut fra kanskje sjeliske knuter. De har indre ting i sitt liv da, som sitter fast, og vi kan få lov til å være med å be de fri da. Så har de slitet selv og hatt problemer selv og blitt satt fri på områder, sånn at han har lyst til å hjelpe andre til å komme videre i livet. Ja, det blir veldig spennende med det programmet dere skal ha etter hvert her på Profetisk TV. Men i alle fall, vi fikk inn noen forbønnsemner her i går på Facebook siden min. Kan ikke vi be litt for de først? Ja. Da tar jeg det første. Ja, ja, vær så god. Takk. Det er et bønneevne fra Østfold, og det er en dame som vil at vi skal be for hennes barnebarn. Hun har vært utsatt for en ulykke, og hun har brudd på hjerneskallen og indre blødninger. Hun er 9 år gammel. Takker deg, Jesus Kristus, for at du ser, far, dette barnebarnet. Jeg takker deg for at du elsker denne jenta. Takk at du tilhører deg, Jesus. Og takk, far, at du har legedom. Takk, Jesus, at du går inn der hun er på sykehuset. Og du legger dine hender på henne. Takker deg for legedom, Jesus, at du skal bli sønn og frisk igjen, far. Takk, Jesus, at du skal få kjenne ro og fred, tross alt dette her, Gud. Takk for at du er med denne jenta, du er med familien. Takk for styrke, takk for kraft, Herre. Takk for fred ifra deg. Jeg ber i Jesu navn. Amen. Amen, amen. Ja, og du har et forbønnsemne også. Ja, det var en dame fra Færøyene med 2 barn som var i dyp sorg. Jesus, jeg takker deg for at du ser denne situasjonen, du ser denne dama, Herre. Jeg ber, far, om at du skal komme inn i hennes situasjon nå, Herre. Amen. Du skal få kjenne at hun er elsket av deg, at hun ikke er glemt av deg, far, men at du er der i det du kjenner til problemene, Herre. Jesus, jeg ber om at du skal løfte henne opp, og at hun skal få kjenne, far, at du er der. Vi ber deg også for de 2 barna hennes, Herre. Du ser relasjoner, Herre. Vi ber om at du skal gjenskape relasjoner, Herre, og at du skal gå på det dypeste dyp, Herre. Takk for at du er legenes lege. Jeg takker deg. Fikk også salme 121 til henne. Salme 121? Ja. Amen. Ja. Skal du ta det sist? Så er det en dame fra Moss som var sliten og trenger visdom og justering i kallet. Jesus, jeg takker deg for denne dama, Herre. Takk for at du ser
det kallet som hun har vært i her, som hun har vært, blitt utbrent i her og føler seg sliten i Jesus. Vi takker deg, Herre, for at du kommer til henne, Herre, og at du gir henne visdom, Herre. Du gir henne åpenbaringsånd om deg, kunnskap, Herre, og at du er den som leder henne, Herre. Du ser, far, og at du også styrker henne, Jesus. Jeg takker deg, Herre, for at du hører bønn, Herre, og at du er i hennes situasjon. Amen. Halleluja. Vi bare ber også for deg som er en seer av profetisk TV nå, eller om du er på YouTube. Herren, han kaller på deg. Det var ikke som jeg så at du har vært igjennom skuffelser. Du har vært igjennom ting som på en måte har... Ja, det var ikke som jeg så at du har vært igjennom skuffelser som har dratt ut energien, livsmotet, gleden. Og det var ikke som jeg så at Herren sier til deg nå at dette er tiden for gjennombrudd og forløsning. Det er noen ting med dette, hva skal jeg si, det står i salme 61:3. De sørgende i Sion skal få hodepynt i stedet for aske. De sørgende i Sion skal få hodepynt i stedet for aske, gledens olje i stedet for sorg, lovprisningens drakt i stedet for avmaktsånd, og de skal kalles rettferdighetens terebinter som Herren har plantet, så han kan bli herliggjort. Så det er som du skal bli plantet på ny. Det er som du skal få en ny, på en måte, glød over livet ditt, og du skal kle deg i lovprisning. Du vet, det kan være sånn på våren at det er på en måte plutselig kommer det sånne kalde vinddrag. Da er det godt å kunne ha en jakke som du kan kneppe igjen og som kan beskytte deg. Og det er det lovprisningen er. Det er en beskyttelse for deg som opplever skuffelse. Det er en beskyttelse for deg som opplever avmakt. Det er en beskyttelse for deg som opplever sorg. Herren ønsker å løse deg ut. Han ønsker å forløse deg nå. Så bare ta imot. For din dag kommer, sier Herren. Det er noe nytt som han gjør. Og når han sier at jeg har tanker til framtid og håp for deg, jeg gjør noe nytt, så sier han også det at gå derfor avsides med meg og søk meg av hele ditt hjerte. Og det betyr at du er på kanten til desperasjon. Det betyr at du går utover vanlige bønner og inn der hvor du virkelig blir på en måte ett med ditt hjerte, og Herren skal løse deg ut. Jeg så også hvordan Herren er i ferd med å løse deg fra søvnproblemer, fordi du har vært i en fase av å bli utslått. Du har vært i en fase av utbrenthet, men Herren sier, jeg løser deg ut i Jesu dyrebare navn. Amen. Jeg vet ikke om du også har en hilsen til en av de som er tilfeldig seere, eller gudfeldig seere. Jeg har, det er et bibelvers som jeg har, kommer opp igjen, som gjelder et menneske, og jeg tror det er i dag det mennesket skal ha det verset. Det står i Guds ord at Jesus sier da, kom til meg, alle dere som strever, og har tunge byrder å bære, og jeg vil gi deg hvile. Amen. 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 Og du, Britt Karen, har du en hilsen til noen som er seer akkurat nå? Jeg vil bare oppmuntre deg til å stå fast, og at du er sterk i Herren. Amen. Ja, jeg vil bare be en bønn for dere nå, før vi får et nytt musikkinnslag, og etter det så skal vi ha Evelyn Hammer i studio, og vi skal snakke litt om denne bønn- og fastehelgen som vi har hatt. Men kjære Fader, vi bare velsigner i Jesu navn. Vi bare takker deg for denne salvelsen som bryter åk. Vi bare takker deg, Fader, for at du er den som sterkt støtter dem som er hel i sitt hjerte, og du ser disse ropene der ute, du ser disse menneskene som har vanskelige situasjoner, men takk, Fader, for at du har gitt oss lovprisningsdrakt i stedet for Herre avmaktsånd. Og vi bare bryter avmakt, vi bare proklamerer frihet, vi proklamerer frihet for fattige, vi bare takker deg at du forbinder den som har sønderbrutt hjerte, og vi bare roper ut et frihet for fangene
i Jesu navn, at vi bare erklærer at den bunne skal bli satt fri, at det er din skyld, for det er noe som bærer på skyld, og vi bare drøser deg fra den skylden, vi løser deg fra den byrden av skam du har båret i så mange år. Det er noe Herren tatt på seg for å gjenreise deg som mann eller kvinne. Vi løser deg ut i Jesu navn, så får vi nå et musikkinnslag. Tusen takk til deg at du har brukt dagen sammen med oss her på bursdagen din. Og tusen takk til deg, Britt Karen. Så får vi nå et musikkinnslag før Evelyn kommer i studio. Yeah.
Ja, det var herlig lovprisning her gjort under en av våre samlinger. Nå har vi Evelyn. Velkommen. Takk. Veldig fint å ha deg i studio, Jan. Vi gjorde jo Guds hjerte en periode tidligere. Ja. Og det er veldig godt å komme i gang igjen. Ja, det er det. Og det var jo litt spesielt at det var nå første gangen under denne bønn- og fastehelgen. Ja. Og du er jo en av de vi ser veldig ofte på disse bønn- og fastehelgene. Ja, så sant jeg kan det, så møter jeg opp. Ja. Ja. Men hvorfor, hva er det som driver deg til det? Jeg har tro på bønn og faste. Ja. Jeg har sett også at det har hjulpet, og at det har skjedd noen ting. Men det er mange år siden, da, ja, jeg bare var kanskje i 30-årene selv. Mm. Og søsteren min var innlagt på psykiatrisk lukket avdeling. Oi. Og da bare, det kom bare da Gud talte lenge om bønn og faste. Og så synes jo jeg det var fryktelig det å være uten mat så lenge. Men så, jo mer det jobbet i meg, hva det kunne bety for hun at det fasta og ba. Så til slutt så ble det større enn det der mat. Ja, å være opptatt med mat og behovet, kan du si. Så da fastet jeg i 6 dager, tror jeg det var den gangen, eller 8 dager. Og da ble hun altså brått utskreven av psykiatrisk. Mm. Og da sa de det at det var noe som skjedde med henne, sa de. De visste ikke hva det var, men noe skjedde med henne. Ja. Så hun kunne bli utskreven. Mm. Og det er rart med når du har opplevd noe sånn konkret, da får du tro på det. Så det ligger inni meg, liksom, det, og Guds ord sier det, at vi skal faste og be. Ja. Veldig, veldig bra. Ja. Det er inspirerende. Og Evelyn, du har jo vært her oppe på en del moduler opp gjennom årene. Og jeg må jo si det at det var litt gøy når vi var på en teamtur opp i Nordfjord. Ja. Så var det en kar som var litt så overrasket han så teamet mitt. For der var jo teamet alltid fra nesten 80 år og ned til sånn, ja, kanskje i slutten av 40-årene. Ja. Og oi, jeg trodde jeg skulle se en gjeng med tenåringer. Ja. Og så kommer du med et team med godt voksne mennesker. Det liksom gjorde et veldig inntrykk på han. Ja. Og du er jo ikke akkurat tenåring lenger du heller. Nei. Så, men hva er det som gjør at du drives til det med å gå moduler her oppe på Flesseberg? Det er fordi at det er noe i ånden, rett og slett. Mm. Noe som jeg kjenner at det, ja, det kommer, ja, det har kommet igjen og igjen, vet du, for jeg har gått modul etter modul. Mm. Så når jeg vet at jeg må liksom, nå må jeg bestemme, enten skal eller så skal jeg ikke, så blir det det at jeg og Jan Magnus da er enige om det. Mm. At jeg, vi sier ja, vi går. For ja. det er bare, det er noe, ja, det er en substans i ånden. Mm. Som man blir delaktig i. Og jeg opplever at jeg har gjort noe med meg personlig da. Mm. Fordi at vi får jo også trene. Ja. Og det er klart at gjennom øvelse og sånn, står det jo at vi skal bli oppøvd i det profetiske. Og det gjelder jo alle ting i livet egentlig, mm. at det må vi øve på. Ja. Alt ifra det å vaske koppa når vi er unge, ja, det gjorde vi, nå har de oppvaskmaskiner, alle og mann. Men da måtte vi jo lære oss til å vaske opp. Det var en øvelse. Ja. Ja, for eksempel. Mm. Alt. Du skal lære å skrive, du må øve. Ja. Og det likens med det åndelige, men det har ikke vi kanskje forstått. Og det har kanskje ikke vært, ikke bare kanskje, men det har ikke vært nok forkynt heller. Sånn at man forventer at man skal være fullvoksen med en gang man blir frelst, liksom. Det går jo ikke. Man må gå og trene den. Akkurat som en liten ung som blir født, må gå og trene den for å bli voksen, kan du si. Mm.
Det er et veldig interessant og viktig aspekt av det med disippelgjøring, det du deler der. Og at disippelgjøring er ikke bare det å på en måte få folk til å gå på gater og dele ut traktater og komme med en liten sånn teknikk og på en måte høste folk inn med å si en setning, men at det faktisk går an å oppøves i å høre, se og motta ifra Faderen og formidle da ord inn i andre menneskers liv. Ja, og det er veldig viktig. Mm. Ja. For det kan bety forandring for hele resten av det livet til den personen. Mm. Det kan være liv om å gjøre, ja. Til og med. Mm. Så det er veldig viktig. Kan du nevne liksom en sånn, ja, et vitnesbyrd på det, hvordan, om det gjelder ditt liv eller andre som på en måte det profetiske har enten bringt en helbredelse eller en kraftig påvirkning i et menneskes liv som kommer opp, enten at du selv har betjent en eller at du selv har møtt det profetiske på den måten? Ja, det kan jeg, for det at vi var i ytterste nød da Magnussen kom. Mm. Og jeg kan ikke gå inn på det, for da må vi stå ganske lenge og snakke om det. Ja. Men det var i hvert fall i ytterste nød. Mm. Så det var bare, for da opplevde jeg at det var krefter utenifra som skulle skjelde oss. Mm. Ja, og det var liksom at det var liksom nesten kniven på strupen. Og det var utrolig tøft, for jeg gikk på jobb. Og da huset nesten fysisk måtte holde meg for ikke å begynne å storgråte på jobben. Og det første jeg gjorde, jeg kom hjem, jeg kastet meg på gulvet og storgråt. Jeg kom hjem. Da jeg måtte ha gått hele dagen, alle de timene, og holdt meg igjen. Så kom vi på møte. Og da kom det en dansk predikant, som heter Jørn Hulgaard, for jeg kan godt si navnet på han. Og det var veldig kraftfullt, og det var veldig fullt av folk i Elihu den gangen. Og plutselig, han gikk frem og tilbake foran forsamlingen. Og plutselig så stoppet han opp, og så sier han at det sitter et ektepar her i forsamlingen, på min høyre side. Og de har vært utsatt for så mye forbannelse og løgner. Og så i så mange år, sa han. Og nå skal alle lukke øynene, sa han. Så dere skal reise dere, og skal dere lukke øynene. Og så skal det ekteparet løfte hendene, og så jeg kan be for dem. Så gjorde vi det. Og da begynte han å bryte forbannelser over oss. Og alt det som har blitt sagt i årevis, for da var vi jo gift i over 20 år. Ja. Og så sa han, når dere kommer hjem, så skal dere gå rundt huset og stryke Jesu blod over huset. Dere skal gå rundt uthuset og gjøre det samme. Og da var det ikke så veldig lenge siden at vi har kjøpt et hus. Vi har bodd i leilighet før rekkehus. Da har vi kjøpt hus, og da hadde vi garasje, så da hadde vi et uthus. Mm. Og når vi kom hjem, så gjorde vi det som han sa. Vi gikk i alle rom og rundt huset og rundt uthuset. Og så var det så spesielt at jeg kjente, når jeg og Magnus tok rundt hverandre i kjøkkenet, at det var et mareritt som var borte. Oi, fantastisk. Ja. Så det er veldig kraftfullt det. Og siden da, så har jeg opplevd at det har vært en jevn stigning oppover. Gud har ledet oss frem. Det har kommet løsninger, kan du si. Mm. Ja. Fantastisk. Ja. Og så er det i dag de som forakter det profetiske, som Paulus advarer oss om i 1. Tessalonikerne 5. Ja, og vi vet jo det at all forakt kommer jo egentlig fra åndens verden. Mm. Det skal vi merke oss, at forakt er i åndsmakt. Mm. Derfor så må vi selv passe på at ikke vi begynner å forakte noen. Mm. Det er veldig viktig. Mm. Ja. Det er sant. Ja. Jeg tror du har en byrde akkurat nå for noen der ute. Ja. Så du kan bare formidle det. Se rett inn i kamera og bare formidle det du har, for jeg kjenner at du har en byrde for noen. Ja, ja, jeg vil si det at du har bedt og stått i tro og kanskje desperasjon. Du har ropt til Gud, og
kanskje da hvor år, så skal jeg si det, det at Gud han har hørt, og han bryr seg. Og du må bare holde fast på Herren, så har han utvei. For jeg så han hadde, jeg ba til Gud, den kongen. Gud, sa jeg. For jeg hadde ikke mulighet til å ta en avgjørelse i den situasjonen. For jeg kjente greit ikke, det var noe som var så... Alt gikk i alle veier og retninger. Og jeg kjente Gud, du må passe på oss nå, så ingenting skjer med oss, så ikke du har tenkt. Så den bønnen jeg ba i huset, løftet øynene opp til taket, hjemme i kjøkkenet og sa, Gud, nå må du passe på oss, så ingenting skjer, så ikke du har tenkt. Men at det blir som du har tenkt. Og Gud svarte på din bønn. Han sendte en mann som talte inn i livet. Og Gud han har jo forskjellige veier, utveier for hver enkelt av oss. Han har en utvei for deg. Så hold bare fast på Herren. Og hans ord, så skal han fri det ut. Han skal oppleve Guds kjærlighet og omsorg. Han er der. Når alt er mørkest. Amen. Ja. Det var et godt ord. Ja, vi skal avslutte Guds hjerte for deg i denne søndagen. Men som sagt, hver søndag, halv åtte, sender vi direkte. Og vi sender også gudstjenesten vår kl. 16 direkte på søndager. Ifra menigheten 24-7. Og må Gud rikt velsigne deg. Og jeg vil oppmuntre deg, gå også inn på YouTube, kikk på de forskjellige programmene vi har der, og dagens gudstjeneste er et godt ord for denne uken som kommer, så du og jeg i enda større grad kan siktes for at vi skal kunne bære mer frukt. Gud velsigne deg i Jesu navn.